Og her ute på sidebordene så er vi klare for en semifinale i dette poker-NM. Det er ikke så ofte vi sier akkurat de ordene, men i heads up, der er det akkurat semifinale som gjelder. Og vi har en fantastisk duell, for vi har to spillere som kjenner hverandre kanskje litt for godt. For det er ikke veldig lenge siden sist dere var i duell, Oskar. Nei, det er vel et par måneder siden. Online da, vel å merke. Og finale, vel å merke? Ja, finale også. Og hvordan gikk det? Nei, hva skal jeg si, hjemmeseier. Det ble det, ja, da tok jeg den ned da. Men det er jo en av dere som har titel i live-NM, og til og med to ganger, og til og med to ganger i heads-up. Hvordan er det i det hele tatt mulig? Nei, jeg har jo nå prøvd en del ganger, så, men det er jo veldig... Jo, du vant første og tredje da. Ja da. Nei, jeg er veldig fornøyd med å ha to titler, selvfølgelig. Går for din tredje i år, selvfølgelig. Men, Hvorfor er du så god i heads-up? Jeg har spilt veldig mange hender heads-up. Ikke så mye de siste årene, veldig mye før, og har god erfaring, vil jeg si. Jeg sier bare i hvert fall at her er vi klare til å rumble. Det er semifinale. Det er en stor duell. Vi kommer selvfølgelig til å holde dere oppdatert på hvordan det her utvikler seg etter hvert. Formatet er enkelt. De spiller med hver sin stack, men de har også denne ekstra kulen som de kan sette inn, som gjør at det blir kanskje litt mer spillerom. Jeg vet i hvert fall at jeg gleder meg til å stå her, og jeg lover jeg skal oppdatere dere på hvordan det kommer til å gå etter hvert.